Ja, god morgen igjen, kjære venner. I dag skal jeg i hvert fall ikke snakke om muslimer. Jeg sa i går at jeg ikke skulle snakke om muslimer i går. At jeg skulle heller skulle ta det i dag. Men sånn på en merkelig måte så føler jeg at jeg, uten å snakke om muslimer i går, er likevel klar til å gjøre meg ferdig med mye av det. Nei, det blir aldri ferdig med muslimer. Altså, nå går han da med mullaen, Kreket går ut og støtter IS. Det er siste nyheten i dag. Han da med korgutten som hadde advokat, går riktig nok ut og prøver å moderere det litt, og prøver å si at det var ikke så alvorlig ment som det var sagt. Men moderering i ettertid, det holder liksom ikke. Du må stå for det du sa. Og Mulla Krekar har gått ut og støttet IS, det er det ingen tvil om. Det er mest sjokkerende nyheten fra i dag. Det er sjokkerende. Jeg vet jo at fyren er gal. Han er jo en terrorist. Leder av en terrorcelle. Det mest utrolige er at i Norge klarte jo faktisk å forlange han utlevert ifra Nederland. Altså, hvor gale er nå det da? Fyren satt i Nederland. Og så tar Norge for lang å få han utlevert for at de vil gjennomføre en rettssak mot han. Prisverdig det da, hvis de bare hadde klart å få dømt han. Men det var jo det som ikke skjedde. Jeg skulle snakke litt om togstreik. Det er jo ganske bra jævlig, synes jeg. Altså, her er det snakk om et grønt skift i Norge. De vil at folk skal parkere bilen og begynne å ta kollektivtransport. Og så går de som skal transportere kollektivt til streik. Så det går ingen togger. Lager livet surt for... Altså, jeg synes jo at alle former for streiker er heldenskap fullt ut, som Gustav Røge ville sagt. For det eneste de er ute etter, det er å ramme en uskyldig tredjepart. Altså, de som skal på jobb blir nå rammet, de som skal på skolen blir rammet. Skolen har jo nå innført en ny fraværsregel, som gjør at det ikke er anledning til så mye togstreik hvis folk skal få karakterer, rett og slett. Nei, streiking, det er heldenskap fullt ut. Mitt yrke, det finnes jo ikke lenger. Jeg er jo sånn avdanket masochist, Jeg er utdannet til å kjøre nitratfilm, sånn som tar fyr, sånn eksplosive film. Jeg har de alle sertifikater, jeg har til og med lov å skru og trimme inn i Dolby-prosessoren. Jeg har fått tillatelse til å skifte komponenter på et kort i Dolby-prosessoren av Dolby-laboratoriene. Jeg er sensor for det norske kinomaskinist-sertifikatet, så det er mange i Sør-Norge som går rundt og har et kinomaskinist-sertifikat med mitt navn på, som godkjent til å kjøre film i Norge. Men det er ingen som gjør det lenger. Da finnes det ingen kinomaskinister. De har fått fyken alle sammen. Det ble ikke noen sånn aksjoner og sånn trusler om at man skulle ta vare på kompetansen. For det at der som kjører film digitalt trenger ikke en kompetanse i det hele tatt. Du trenger råd å kjøpe maskinen, og så må du lese bruksanvisningen, for du bare akkurat kobler en skjerm til en PC det. Rett nok er skjermen den er store, og denne prosjektoren, prinsippet er jo akkurat det samme. Så det er akkurat bare som å koble en PC til en skjerm. Da har du koblet til en ny kinomaskin. En film i dag til en sånn bitteliten harddisk, det. Min tid så bestod det av 6 til, en vanlig liten film på 100 minutter. Den bestod av 6 akter, 35 mm film. Hver akt var på ca. 600 meter, så du hadde jo da flere skift, manuelle skift i løpet av en forestilling. Kjørte filmen på 2 maskiner. Etter hvert så ble det litt mer automatisk, sånn at du kunne kjøre hele filmen på 1 maskin. Men... helt frem til
Ja, i Folketeatret ble det jo aldri noe montert noe sånt, da, så der gikk alt på manuell kjøring med skift i midt i filmen. Men du vet, så kommer jo fremtiden og lager kinomaskinistene overflødige. Og derfor sto jo alle kinomaskinistene, så det ble ikke noe streik i kinobransjen. Har du hatt sånn merkelig togsett? Sånn styre fra dynamoen, fjernstyret, det går jo alldeles utmerket. Det er jo aldri noen ulykker når du styrer togsettet ditt. Så har du sikkert vært i Oslo på Teknisk museum som liten. Det var jeg veldig ofte når jeg var liten. Veldig fascinert av å se den svære togbanen der med alle togene som kjørte seg helt av seg selv. Ja, for de som stod og førte det toganlegget på Teknisk museum, de hadde ingen utdannelse innenfor NSB-systemet, men de var ikke utdannet togførere. Jeg har ikke behov for det, for det gikk jo av seg selv. I dag så driver de å lage biler som går av seg selv. SOT skal neste år åpne en, eller SOT, det heter de jo ikke lenger. Hva i all verden det heter det? Bolle. Jeg skal man klare å komme på det da? Bolivie? Nei, det heter de ikke. Et eller annet bollegreier står det på bussen som kjører rundt i Stavanger. Dette er den bolleselskapet, for å si det sånn. De skal starte med Boreal. Det burde jeg huske, men jeg hadde jo liksom ingen... Altså, at et busselskap som heter Boreal, det er vel egentlig så fjernt i seg selv. Så det var liksom ingen sånn kobling med at Boreal var buss, men akkurat. Det er jo en annen diskusjon. Et dårlig navn. Så får de det høres litt bedre ut enn hva de er, for de er noe forbannet dritt. Ja, de må jo si at de har jo fått opp en del gode informasjonsskilter langs ruten som forteller at så og så mange minutter er det til bussen kommer og sånn, så det er bedre enn før. Men det er jo så sinnssykt dyrt å ta bussen. Det er jo helt sprøtt så dyrt det er å ta bussen. Men det var en annen diskusjon. Boreal, de skal nå begynne å kjøre selvkjørende busser på Forus. Altså busser hvor det ikke engang er bussjåfør. Og det er buss, og de skal gå på veier. Hvor mye enklere er det ikke å kjøre automatisk tog? Så jeg forstår godt at NSB kan jo ikke gi seg på dette. De kan ikke si at de skal ha utdannet togførere som kan kjøre en nitratfilm, holdt jeg på å si. Nå gjorde vi vel aldri en togfører og det, men togfører som kan fyre med kål. Du trenger jo ikke togfører som kan fyre med kål når du bygger ut dagens automatiserte jernbanenett, som ikke trenger så mye som en togfører. Det er vel det som er problemet for togførerne å innse dette. Hvorfor var ikke de like enkle å ha med som masjosisterne? Jeg har faktisk aldri hørt en masjosist som har skriket opp og sagt at man bør stoppe automatiseringen. For det er en del av den naturlige utviklingen det, at det blir automatisert. At du ikke trenger masjosister, at du ikke trenger togførere. For alt kan automatiseres, og bør vel egentlig automatiseres også, for da kan du få ned billettprisene. For i dag er det så dyrt å ta tog, det er så dyrt å ta buss, at jeg fatter ikke at det er noen som har råd til det. Altså, buss og tog skulle selvfølgelig vært gratis. Da kan vi snakke om et grønt skifte. Altså, så lenge at du nå fullstendig blir motarbeidet, det er alt for dyrt, og i tillegg så streiker de, så må du bare ta og bruke bilen. Og disse her Hansson og greiene, de må bare holde kjeft, de er jo bare helt fjerne. Kjøre rundt i de dieselkonsumerne glisene. Ta taxi i sentrum. De er så på trynet. En ting jeg er veldig glad for, det er at MDG,
De kommer til å være ute til neste valg. De driter seg sånn så totalt ut nå at ingen kan stemme på dem. Vi får bare håpe at det samme skjer med partiet Det Lysbakken, og så handler han om konfirmanten, handler han om Hareide, at de også forsvinner inn under sperregrensen. Men jeg ser at jeg er veldig bekymret for Venstre. Jeg var litt inne på det i går, og så at Abid Raja verkte som en ok person. Ja, han gjør det, men altså, han har jo en sånn jævlig politikk da. Den er jo så menneskelig fientlig, med flyplassavgift og legger ned alle arbeidsplassene i Rygge, og altså at Abid Raja, han er jo ikke et godt menneske når han støtter sånt uansett. Så Abid Raja, du må skjerpe deg, du må begynne å bli et godt menneske. Du må ta huderne Skei Grande, Trine, i øyrene, og prøve å lære henne litt normale folkeskikk. Forklare at folk vil ha billige flybilletter, men vil ikke ha økte drivstoffpriser. Og jeg må si at jeg ønsker vel egentlig ikke reduksjon i årsavgiften på bilen. For nå har jeg endelig oppnådd å få en veteranbil. Ja, og så skal altså gevinsten vi har oppfått veteranbil spises opp med at de andre heller ikke skal betale årsavgift. Altså, hvorfor har vi da ventet i 30 år? Altså, nå har jeg vunnet. Jeg har vunnet å ha bil uten årsavgift. Og så forsvinner årsavgiften. Det hedden skal fullt ut, som Gustav Rege ville ha sagt. Vi har da noe mer å snakke om da. Om været? Nei, da blir han sin så sur. Nei, vi må opp i 12 minutter. Det er nok. Vi får ha en riktig, riktig god dag. Hva slags dag er det i dag? Er det torsdag? Ja, torsdag. Og så ser jeg her på Twitter, der står at det pågår tvungen med... tvungen mekling i denne togkonflikten. Ja, ikke gi de en millimeter å gå på. Husk at i fremtiden, og fremtiden den er nå, så trengs det ingen folk til å stå foran i det toget. Dere så hvordan det gikk i Galicia, med han der som sto og holdt på med mobiltelefonen sin. Vet du hva han gjorde? Jeg skal vise deg akkurat hva han gjorde. Han sto sånn og spilte på en iPad, mens han snakket i sin iPhone. Sånn sto han. Det vil si han hadde faktisk iPad-fonen på ledning, da, sånn at han kunne sitte og konsentrere seg om å spille. Det var det han togføreren gjorde i Galicia. Dermed så han ikke skiltet i enden av tunnelen, så fortalte han at det kom en kurve som var veldig bratt, sånn at han måtte sette ned hastigheten. Den så han aldri, med det resultatet som dere alle vet. Spanias største togulykke, det er helt for jævlig. Hadde det vært automatisert, så kunne aldri sånt ha skjedd. Så jeg støtter ikke de streikende togførerne. Ha en riktig god dag. Håper streiken er over før denne kaffebloggen er lastet opp det nettet. For nå pågår det tvungen mekling. Det var en god nyhet. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Like så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk.
gjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi Gittbastu og Lars-Kristian Fordega? Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet, det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det har jeg tenkt at vi skal kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert ikke redusert. Ja, altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal for dette. Du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagens nyheter. 100 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sender i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sett programmer fra evangeliesenteret TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne her har det skjedd mye galskap, kan jeg få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kamera-produksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle.
Vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, det kommer aldri noe svar fra statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé, sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at det totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere, at det er helt utrolig. Pluss at det produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo Flamme og Lundqvist. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er jo suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Nå igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV 2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis de skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen.